Å ha naturen som arbeidsplass for meg betyr at jeg kan føle meg fri og hver dag gå ut og ha frisk luft i stedet for å sitte inne på et kontorbygg i, ja, hver dag i 8 timer da. Min framtidsvisjon er å få kjøpe meg en gard og kunne dyrke mat og produsere det. Mine favorittfag er mest praktisk, men også matte og økonomi, for det er noe jeg føler jeg kommer til å få bruk for i framtiden da.